I denne videoen her skal jeg fortelle dere hvordan jeg tjener penger på sosiale medier, finansierer dette senteret og lønna til Tommy, og hvordan dere kan gjøre det samme. Hallo folkens, vi tilbake på senteret, og vi faktisk midt I en shoot for Nivea. Dette her faktisk, det ikke betalt plassering av Nivea, men det, vi tenkte at det passet veldig bra i og med at vi nå shooter for Nivea, og lager denne videoen her, hvor jeg da skal ta dere gjennom hvordan jeg tjener penger på sosiale medier, og hvordan dere kan gjøre det samme. Gjennom min karriere som fotballtrikser, så har jeg jobbet med masse forskjellige brands, alt fra Renault, som jeg fortsatt jobbet med veldig lenge, til klubber som Manchester City, flere andre klubber også. Jobbet en del med Nivea. Hvilken andre brands, Tommy, har vi? Jeg skal hente på. Ok, så jeg har det her. Ok, Tommy tar det. EA Sports. Ok, så UEFA. Jobbet med EA, ja, okay. EA Sports. UEFA, Manchester City, TUI, reisebyrået. Ja, reisebyrået, TUI. Skulle reise til Vietnam og Thailand og sånt. Fy fader, det var rått. Telia har vi jobbet med. Og den lettrømme fra Tina. Tine lettrømme, det alle vi har jobbet med. Nei, Og så har vi jobbet med Nivea, mange andre brands, og som du ser, det store forskjeller her sånn. Jeg har reist verden rundt I forbindelse med disse shootsene her sånn, og sånn som nå, så gjør vi da en shoot her inne. Tenker dere kan sjekke ut det, så skal vi på første location, for jeg nødt til å starte å filme litt for Nivea. Ok, det stikker ut da. Ja. Kom. Jeg må først spise først. Ja, da. Åh, den her for meg digg, ass. Oss på location nummer 1. Jeg egentlig sykt frustrert, for jeg sliter skikkelig med å lande nå. Brukt alt for lang tid. Så sitter en skoleklasse bak her og ser på meg I tillegg. Så det ikke bare å være influencer, du skal stå her ute og trikse. Og det bringer meg til punkt nummer 2, som det å være konsistent, og hva var det andre jeg skrev? Å være engasjert og konsistent. Og med det så mener jeg egentlig bare engasjert, sånn som jeg I freestyle-fotball. Jeg har funnet noe jeg digger å gjøre. Sånn at jeg har aldri hatt lyst til å bli en influencer. Det har aldri vært målet mitt. Det bare at jeg digger det jeg gjør. Har lyst til å spre det budskapet til så mange som mulig. Og det hjelper også å være konsistent. Det å legge ut ting regelmessig. Selv om du ikke alltid fornøyd. For det også veldig mange perfeksjonister der ute. Jeg kjenner meg godt igjen. Som da holder tilbake og aldri legger ut.
Det är heller bedre att tänka att vet du, jag lägger ut något idag för selvfølgelig kan det bli bedre i morgen, men du legger ut det i morgen også, og så legger du ut egentlig hele tiden, for du har lyst til å vise progresjonen, fremfor at du tenker at, å, jeg kan jo gjøre noe bedre i morgen, og så venter du, for da legger du aldri ut, så heller tenk motsatt, legg ut så mye som mulig, og legg ut det du digger, for da får du også feedback på det du legger ut. Så det punkt nummer to. Nå har jeg brukt alt for lang tid på denne scenen her, så nå det på tide å komme seg til scene nummer to. Ok, da vi inne. Vi filmer at jeg trener litt, tatt litt bilder. Og det bringer oss til punkt nummer tre. Del heller for mye enn for lite. Vi var inne på det på punkt nummer to. Men det ekstremt viktig, og det vi går for her, eller jeg går for, å dokumentere fremfor å være perfeksjonist og liksom skape noe så spesifikt. Heller tenke at vi vil dokumentere hele prosessen, både de dårlige og de gode øyeblikkene. Og det kan dere også tenke at del det som ikke perfekt, for det en del av deg, det kult, det gjør at folk blir enda bedre kjent med deg, og så får du da muligheten til å analysere innholdet i etterkant, og se hvorfor visse poster gjør det bedre enn andre, og selvfølgelig ta det i betraktning, men også passe på at man ikke selger seg helt ut og følger kun det publikummet vil, passe på at du også følger din retning og det du faktisk ønsker å oppnå som en influencer, fordi influencer et veldig bredt begrep, så pass på at du også holder deg innenfor det segmentet, og at du har en større, altså du ønsker å bli god i, og at du har en større mening med det. Ikke bli en influencer, bare for å bli en influencer. Så punkt nummer tre, del mer enn du egentlig hadde tenkt. Få ut alt sammen og del det. Vær åpen, for da får du masse input. Ta på meg. Det blir da klokka tre. Oss. Ja. Ok. Hva faen, liksom. Man må det jo hele tiden. Ok, dere, vet du hva? Nå har vi filmet enda litt videre. Og vi jo filmet for Nivea, som sagt. Nå virker det som det en plugg. Det faktisk ikke reklame for dem, eller jeg gjør det på Instagram, da. Men nå vi punkt nummer fire, og da trenger jeg bare en liten reminder fra kvalitet Tom her. Kvalitet versus kvantitet. Og igjen, så det, alle disse punktene henger godt sammen. Selvfølgelig skal du dele masse, og målet vårt egentlig å bare dele så mye som mulig. Men hvis du ønsker å tjene gode penger på det å være influencer, så kan det være en god idé også å bringe kvalitet i form av det du skaper. Sånn at når jeg da lager poster, jeg har vært veldig kresen med hva jeg legger ut på Instagram. Mange andre steder og på Story så legger jeg ut mye og deler masse, mens på Instagram, de postene der poster jeg bruker lang tid på, enten da regissere bildet i form av hvor bildet skal være, hvilken posisjon jeg skal ha, videoer, hvordan de skal være redigert, musikken, sånn du skaper noe som virkelig kvalitet, og som en potensiell kunde som Nivea eller noen andre da, hadde kanskje brukt flere titals tusen kroner på bare ved produksjonsselskapet, og du ser bort fra talentet. Sånn at ved at vi nå, jeg og Tommy da, skaper kvalitet, det ikke bare jeg og min merkevare eller min plattform med mine følgere som gir en verdi, det også produkter vi selger, fremfor at jeg tar opp mobilen og sier hei folkens, se at den fine hva heter den? Deon? Fine Deon, og den holder 48 timer, altså hvis jeg bare filmer sånn. Selvfølgelig, man skal stå for budskapet, og du skal passe på at du jobber med de merkene du ønsker å jobbe for, men det har en verdi i det i form av de følgerne de når. Men hvis man skaper en kul video i tillegg, så, eller noen bilder som de kan bruke i sin markedsføring, eller som da passer dems brand, så er det en verdi i seg selv. Så da har du egentlig vinn-vinn, da kan du tjene penger på kanalen dine og dine altså følgerbase som da følger deg og stoler på at det du bruker og promoterer bra, men også produksjonen i seg selv. Punktene vi hadde, det finnes selvfølgelig mange andre ting, men liksom, de viktigste tingene i dette her ikke bli en influencer bare for å bli en influencer. Ha en større mål, ha et større mål eller en større mening med det du driver med, så finn en eller annen nisje eller en hobby du synes dritkul, prøv å bygge opp kanalen, skap et miljø, for da det mye mer genuint og ekte. Og så kan du da potensielt begynne å samarbeide med merker, men jeg har gjort den feil mange ganger selv, og jobbe med feil merker og kan også skade miljøet og den følgerbasen du har bygget opp. Så
husk på at følgebasen din er viktigere enn pengene I seg selv, og du vil jo gjerne da promotere produkter du faktisk kan stå for. Så del mer enn det du hadde tenkt, del masse, skap selvfølgelig kvalitet, og finn en nisje som du, nå ser jeg på Tommy, det noe mer vi har glemt? Nei. Nei. Og finn en nisje, eller finn noe du digger, en hobby da, sånn som fotballtriksing for eksempel, som jeg digger. Nei, men det kult hvis dere har lyst til å følge meg og sjekke ut hva jeg gjør fremover, prøve å dele så mye som mulig, så tenker jeg vi egentlig bare ses I neste video.